I'm gonna need your help to raise my case with the Foreign Affairs Committee. It's only a question of time before my guys realize you're wanted terrorist. They're gonna come after you. Vi må bare utnytte det her, altså. Se på de tallene, da. En helt ny aksjonsform sprer seg nå i rekordfart. Jeg er ikke komfortabel med å være med på dette. Hvis ikke du samarbeider, så kommer vi ikke til å beskytte deg heller. Remove all evidence that you were there. Take a shower, burn your clothes. Det dreier seg om Jesper Berg. Vi har mottatt en video fra polsk politi. Hallo, hører du meg? Jeg vet det. Det går fint. Det går fint. It's Jesper. This is Jerome. Very pleased to meet you. Once you were on Seafolk and you sailed upon the sea, crossed a rolling ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I want to see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Bow to the bottom and behold the motherland of black and cold. Du prøverte. Try this one. Hei, Maja. Skal vi gå? Did you bring these from Russia? Yeah. It reminds me home. Nadia, you know, if you want to go home for Christmas, I really think you should just take some days off and I'll be fine. No, I don't think so. I like this place, and my father wanted me to stay. My dad was murdered too. Maja? I know. It gets better. It never totally goes away, but it does get better. And the worst thing is, it's the loneliness.
Not lonely because he's no longer there, but it's just a very lonely feeling. Det var pappaen din. Sånn. Kanskje alle skal gå. Just made a bed for you. Also left some clothes for tomorrow. Thank you so much. Welcome. Guys, I'm really sorry about showing up out of the blue like this. No, we're really pleased to have you here. Astrid was devastated. I'm so sorry about that. Okay. Good night. Good night. Leon, Ikke forstyrr meg nå. Leon, det er fint hvis du kan rydde litt her. Det er liksom stua til oss andre som bor her også. Ja, ja. Flyg ned! Frida, du er en av initiativtakerne bak Free Our Soldiers. Hva syns du om at norske soldater bruker appen? Kystvaktsoldatene sitter jo uskyldig dømt i norske fengsler. Jeg blir så glad og rørt når medsoldater stiller opp for kameratene sine på den måten her. Men nå risikerer de å få ganske alvorlige represalier på grunn av dette her. Jo flere vi er, jo sterkere blir vi. De kan ikke straffe hele forsvaret. De kan ikke sette hver eneste soldat i fengsel. Hvordan skal en forsvarsminister stille opp mot dette her, da? Det vil gå over. De går lei.
Jeg tror bare dette skumlere enn det virker. Kan vi ikke bare legge ned den appen? Nei, det vil bare skape mer blest rundt saken. Ja, vi skulle ha gitt soldatene våre amnesti. Det var umulig. Særlig fordi russerne aldri fikk dømt Jesper Berg. Ha det bra. Du må roe ned, hun der Frida. Jeg skal se hva jeg får gjort. Bente? There are 2 inspectors that want to talk to you. Again? These are Russians. Okay. Thank you. Здравствуйте. Здравствуйте. Прошу вас, садитесь. How well did you know Minikov? Not very well. I know his daughter. When did you last see Minikov? Actually, I think it was on the day he died. Just have one if you like. I didn't know him that well, but he seemed like a very nice person, yes. Did you know that Minikov bought Zoya's share of the hotel? Yes, she told me. When did she tell you? Before or after selling the share? After. Don't you find it a little bit strange? Yes. I was very surprised. So the sale come completely out of the blue for you? Yes. Thank you. That will be all. Okay. I'm sorry I couldn't be of more help. Not at all. You've been a great help. Thank you very much. Fikk du sove, da? Gjennom alt det bråket? Det sånn der nå? Nei. Men med de nye nedskjæringskravene fra EU, så øker frustrasjonen der ute. Good morning. Good morning, Jerome. Est-ce qu'il nous reste des amandes, mon amour, s'il te plaît? Ouais. Dans le frigo. Lactose. Allergisk. So, Jesper, what's your plan? I'm really not going to stay for long. It's not what I meant. You're welcome to stay for as long as you need. That's very kind. I'm tired of being on the run, so I might try to build a case here in France. Then I would need a good lawyer. Don't take it personally, but I don't think it's a good idea. This is going to be a huge case, you know. It will create debate, lots of international attention. Could be really good for your career. So, Jesper, there's a reason why I became a human rights lawyer, and this is certainly not to become famous. I respect your view, and I was... Det er en kjøkkentrapp.
På bakgrunn av alt som skjer i Europa nå, så var det forventet at vi nordmenn ville holde litt igjen og ikke bidra til noen kjøpefest i årets julehandel. Men det ser nå ut til at Norge ikke blir rammet av den store økonomiske nedgangen. Og hva skyldes denne overraskende økonomiske oppgangen her hjemme? Vi må nok gi statsminister Anita Rygg mye av æren for det. Hun har faktisk klart å styre mye av norsk eksport i retning av Russland. Og det i en tid som den europeiske økonomien i krise. Hei, Anita. Denne oppgangen har nok skapt Jesper arrestert. Fransk politi har arrestert Jesper. Hæ? Han lever. PST fikk beskjed for en halvtime siden. For fransk etterretning så vi har aksjonert nesten med en eneste gang. Hva er det du sier? Er du sikker? Ja, helt sikker. Videoen var svært bra laget. Den lurte ikke bare oss, men også polsk og tysk politi ble lurt. Altså, vi har kun antatt at Berg er død, vi har ikke bekreftet det. Hvor raskt får vi ham hjem? I løpet av noen dager. Vi må få avklart de juridiske forholdene. Noen dager er alt for lenge. Vi trenger å få ham tilbake nå. Før russerne klarer å presse Frankrike til å utlevere ham. Vi tar oss av de franske myndighetene og PST. Dere tar det praktiske. Med en gang. Hello, Jesper. What made you change your mind? Astrid could have been charged for hiding a terrorist, which is why I reported you to the police. Astrid knows this? Of course not. You can just pack your stuff and leave. Don't be a fool. According to my sources, the Norwegians will come tomorrow and pick you up. You need my help. I don't think so. I think any lawyer can help me apply for political asylum here. Your application will be dismissed immediately due to political pressure. Then I'll have the French media give your government hell. Jesper, that won't do you any good if you've already left this country. Listen, I want to present your case at the Court of the Human Rights in Strasbourg. Are you aware of the Rule 39? Vaguely. The court can instruct France to protect you if there's a threat to your life. What's in this for you, Jerome? All I want is to protect Astrid and your son. Please, read and sign. Mr. Cohen, what's going to happen? Mesdames, bonjour. Nous venons de saisir la Cour européenne des droits de l'homme car nous partageons la profonde conviction que M. Berg a le droit d'être considéré comme réfugié politique. Monsieur Cohen, le titre de réfugié politique peut être usé par n'importe qui aujourd'hui. Jesper Berg est-il, à l'heure qu'il est, considéré comme un terroriste international et recherché? Je suis ravi que vous posiez la question. Comme vous le savez, la réalité dépend du point de vue. Elle est manipulable. N'importe qui aujourd'hui peut être considéré comme terroriste, de Mandela à De Gaulle. Qui est terroriste dépend de qui a le pouvoir de le définir. Et c'est pour cette raison que nous allons porter cette affaire devant la Cour européenne des droits de l'homme.
De har jo sendt justisministeren I stedet. Jeg skjønner. As Prime Minister, our president sends his apologies. He's still negotiating our debt crisis. Aha. Well, then I hope you will reach a satisfying agreement. Me too. Anyway, I believe it's in our common interest to handle Mr. Blair's case without further controversy. Yes, you agreed to extradite him immediately? That was our first intention, but now we have to wait for the Court of Human Rights. Well, I'm not so sure about that, because Rule 39, it's not really relevant to Mr. Berg's case. His life is not in danger in Norway. Then, there shouldn't be any problem. His case won't succeed in Strasbourg anyway. What's going on? That was Zoya that killed Minikov. How do you know that? She's being arrested. By who? By Russian police. She didn't do it. Ja, det samme. Mamma, hvordan er egget? Egget, mamma? Det er det samme. Ja, men det er knust eller helt tomme. Herregud, bare stek det jævla egget, ok? Sånn. Merci. Jeg er her for å hjelpe deg. Hvis du trekker saken din fra Strasbourg og går frivillig med på å komme hjem, så kan vi få tatt opp saken mot soldatene og få dem frifunnet. Du vil komme hjem som soldatenes redningsmann. Og så blir jeg utlevert til Russland? Nei, du soner i Norge. Hvor lenge da? 30 år? Jeg har folk som ser på saken og tiltalen din, og hvis du går med på dette, så vil du få en kraftig straffereduksjon og i realiteten være ute med et par år. Jeg kan ikke gjøre det. Jo, det kan du. Dette er din mulighet. Og så da, når jeg kommer ut? Ja, det har vi jo da 2 år på å finne ut av. Jeg undervurderte deg, Anita. Jeg vet. Men jeg stoler jo ikke på det.
Uansett utfallet i Strasbourg, så blir du utlevert. Nei, det tror jeg er veldig usannsynlig. Russland kommer ikke til å tillate noe annet. Frankrike lar seg ikke presse av Russland sånn som situasjonen er her nå. Den franske presidenten er allerede i samtale med Russland om en gjeldsavtale. De kommer garantert til å få deg utlevert hvis du ikke griper denne sjansen nå. Jeg vil ikke se deg dø en gang til. Excuse-moi. Men dere ble tatt. Å bli tatt var en del av planen. Hvilken plan? Stefan hadde kontakter. Han var ikke redd for å komme i fengsel. Han kjente folk som ville få han ut igjen. Ja, hvilke kontakter? Du. Hvem andre visste om kidnappingen? Hvem andre? Jeg vet ikke. Jeg snakket jo aldri med dem. Nei, men du hørte at Christensen snakket med deg, gjorde du ikke det? Nei, han sa at det var noen som kom til å hjelpe oss. Ja, hvem da? Hun sier ikke noe mer. Advokaten har rådet henne til å holde kjeft. Har vi noe på advokaten? Skal vi gå dit? Har vi noe valg? Vi har en tyster iblant oss som samarbeider med terrorister. Vi er nødt til å finne ut hvem Stefan Christensen har samarbeidet med. Hva om Cecilie rett og slett ikke vet hvem tysteren er, da? Ja, men det skal advokaten få hjelpe oss til å finne ut av. Finn noe på henne. Send deg der. Du, jeg tar det herfra, ok? Vær så god, Sil. Ja, Espen Jørgensen. Bente Norum. Det er jeg som er etterforskningsleder for drapet på Minikov. Ja, du hadde noe å fortelle oss? Det var jeg som drepte han. Jeg dyttet Minikov ut av vinduet sånn at han døde. Så jeg ringer til kjæresten min, til Nikolai. Og han kommer. Han sier til meg at jeg skal dra hjem og gå bort. Og bare ha meg vekk derfra. At han skal ta seg av det da. Jeg vet ikke hva mer han gjorde med det. Så hva skjer nå? Hva gjør hun her? Hva gjør hun her? Bare slapp av, vi er straks ferdig. Bente, å ha tilgang til Minikov er ekstremt verdifullt for oss. Ikke fullt så verdifullt når han er død. Vi trenger en enkel forklaring på dette mordet, så at de mektigste russerne fortsatt kan føle seg trygg på hotellet ditt. Så vi vil at du skal gå tilbake dit og fortsette som før. Jeg kan jo ikke fortsette som før. De har tatt Zoya for det jeg gjorde. Det er jeg som har gjort det. Det er jeg som dyttet Minikov ut av vinduet. Russerne tror at det er hun. Og hvis vi tar deg, så vil Nikolai bli arrestert av russerne. Du kan ikke engang forestille deg hva slags straff han vil få. Jeg skjønner ikke at du gidder å handle her fortsatt, ass.
Du vet at russerne som driver her, er de samme som driver og dytter nordmenn ut av området? Men jeg skulle bare ha et par ting. Hva var det du skulle vise meg? Vet du hva det her er? Mail? Det her er mailkontoen til statsministerens kontor, som jeg hacka. Du kødder med meg. Nei. Det er ulovlig. Slapp av. Jeg la inn en spyware bare i appen, ikke sant? Og så var det noen på statsministerens kontor som lastet ned. Og så la jeg inn litt falske spor av russiske hackere. For helvete, Leon. Det er ikke det der vi driver med. Hva er det som er greia nå, egentlig? Altså, du har jo pushet dette her hele tiden, og nå er du helt motsatt. Vi har jo pressmidler vi trenger. Nei, myndighetene jobber jo med å få Faisal og de andre ut, men da må vi ligge lavt en stund. Ok, du tror på det? Ja, for ifølge min advokat så er regjeringen skikkelig pressa. Når Jesper kommer hjem, slipper de Faisal ut. Du skjønner at dette bare ikke handler om Faisal lenger, ikke sant? Slette. Nei. Slette. Vi vinner ikke ved å legge oss ned. Slette, Leon. Slette. Slett de. Messieurs, dames, bonjour. J'aimerais vous partager un témoignage de Monsieur Berg que voici. I've had ample time to think over the past few days, to think about what's important to me. And what's important to me is that there is a compass that shows right and wrong in relations to moral and ethics. And that those individuals elected by the people to govern follow that compass. That such things as the rule of law, democracy, self-government, that these are absolutes in our world. There has been a tremendous pressure on me to make me withdraw my case from the Court of Human Rights. I have been told by Prime Minister Anita Rygg in person that France will extradite me to Russia even before the case reaches the court. Maybe she's right. Maybe I don't stand a chance. But I refuse to move my compass. I refuse to give in to pressure. So if there has ever been any doubt, I am taking my case to the Court of Human Rights in Strasbourg. Ja, hva er din kommentar til tidligere statsminister Jesper Bergs uttalelse? Hvis det han sier er korrekt, altså at franskmennene har inngått en avtale med russerne om å utlevere han dit, så vil jeg si under de omstendighetene som råder nå, så er det absolutt en reell fare for hans liv og helse ved det, og da vil Menneskerettsdomstolen helt sikkert hastebehandle hans sak, og antageligvis ende opp med å si at det kan ikke franskmennene gjøre. Er det lurt av klienten din å nekte å si hvem som hjalp Stefan Christensen? Hun deltok ikke i planleggingen av kidnappingen. Da er det vel i hennes interesse å hjelpe oss å finne bakmennene? Hun vet ikke hvem som hjalp Stefan. Bare gi forslaget. Hva om du later som om hun vet det da? Kanskje vedkommende kontakter deg? Hvordan skal det foregå? Du sender meg en SMS, hvor du spør hvilken strafferabatt Cecilie får hvis hun avslører bakmennene. Da setter jeg Cecilie i fare. Det kan dere selvfølgelig bare glemme. Hei. Vi har vært i kontakt med University of Pennsylvania Law School. De sier at du ikke fullførte mastergraden din. Men den står på CV-en din. Dere ligger tynt an hvis jeg går ut med at dere har forsøkt å presse meg på dette. Du brukte mastergraden din til å få advokatbevilgningen, gjorde du ikke? Les autorités françaises ont indiqué aujourd'hui qu'elles ne feraient pas appel de la décision prise par la Cour européenne des droits de l'homme. C'est un grand soulagement pour Monsieur Berg que la Cour des droits de l'homme ait accepté d'appliquer l'article 39 du règlement. C'est une reconnaissance indéniable de la situation difficile dans laquelle Monsieur Berg se trouve aujourd'hui. Et quels sont les plans de Monsieur Berg?
C'est un peu prématuré pour s'avancer là-dessus. Je vous remercie. La jeunesse française manifeste à Paris pour protester contre les restrictions budgétaires. Voyez notre reportage dans les rues de la capitale signé Chloé Belleret. Remember to tell them, even the cook, you know. How do you feel today? I feel grateful. I feel grateful to the Human Rights Court. I feel grateful to my lawyers. Monsieur Berg parlera You saved my life. s'il vous plaît. What do you plan to do now, Mr. Berg? My plan is to hug my wife and my little boy. Have you spoken to the Norwegian Prime Minister after the ruling? That's a good question. That's a good question. Now I just feel happy. Thank you. You're going back to Norway? Excusez-moi, ça suffit, merci. Terminé. Merci, I know that. Mr. Berg will be back in Norway? Yes, I'll be back in Norway one day to get rid of our Vichy regime. Jesper Berg is your greatest weakness. What will you do? Be ruthless. Treat him as a political rival. I've seen how you treat your rivals. They don't last. I had nothing to do with Minyankov's disappearance. Of course not. You just got lucky. So did you. And if it wasn't for me, Moscow would not be supporting you after all this. I'm sorry. Never mind. I think we should work on our relationship while Europe is in turmoil. And we should involve the other Nordic countries. If having Sweden and Denmark makes you feel more comfortable, be my guest. Men de sa jo at de skulle gjøre det. Jeg vet det, men dette er politikk, Frida. Nå som Jesper Berg ikke ble utlevert, så er det ikke noen grunn til å benåde dem lenger. De trenger å legge all skyld på Jesper for å kunne slippe soldatene. Hei. Sletta du forresten de mailene fra regjeringskontoret? Nei. Er det noe der som vi kan bruke? Altså, det er snakk om tusenvis av sider. Det kommer til å ta ukesvis å gå gjennom. Ja. Men da er det kanskje best at du blir boende, da. Advokat Ramsfjell, hvordan har klienten din det? varetektsdommen? Dine tanker rundt Er dere varetektsavgjørelsen? skuffet over 4 nye uker i varetekt? Cecilie Fagereng er selvfølgelig svært preget av situasjonen, men hun er samtidig optimistisk. Hun sier hun sitter på informasjon om mennesker som kan sette saken hennes i et helt nytt lys. Har du mulighet til å vise mer om dette? Veldig lyst til å møte deg. Vet noe jeg vil dele bare med deg. Sees klokken 21.00 på Valstrand. F. Valstrand. Ja, hun fikk den rett etter at hun snakket med pressen. Vi må være minst 5 for å ha kontroll på det området. Nei, det går ikke. Muldvarpen er sannsynligvis en iblant oss. Jeg har sikkerhetssjekket våre egne. Vi kan ikke være flere. Vi vil ikke risikere at aksjonen tystes på igjen. Hvis vi bare identifiserer vedkommende nå, da. Og så kan vi arrestere han senere i en større aksjon. Jeg trenger et par timer for meg selv. Skal jeg kjøre? Vi tar Hilde sin bil. Hold oss orientert om hvor du er hen, da. Ja.
Ser ut som daten forsinket. Ingen bevegelse her heller. I was doing this all the time, so I just... So I will stop. So you shouldn't do it too much, actually. Oh. I don't want you to leave. Yeah, what about Maya? I want the two of you to meet. You sure that's a good idea? No. I don't want to hide you anymore. Ny bil. Ser han. Driver og parkerer. Hvem er det? Eldre ektepar. Kone med krykke. Det kommer ingen. Jeg går nå. Jeg klarer ikke å holde på henne. Hva gjør vi? Buan, Ja. jeg vil at du skal følge etter henne hjem. Følg med at ingen sitter hjemme og venter på henne. Ok. Da kjører vi. Da er Silje Ramsfjell hjemme igjen. Det er stille her. Hela!